til meg, Jenny. I denne videoen her skal jeg prøve å overleve i en hytte uten vann, strøm, do og mye mer. Og der skal jeg prøve å overleve i natt. Jeg skal være der i 24 timer. Så det jeg trenger nå er safari-hatten min og en energidrikk. Fordi at jeg skal kjøre til Theodor. Fordi Theodor skal være med meg på denne challengen. Så nå skal jeg kjøre til Theodor, og så kjører vi sammen til den hytten, ute i ingen steder. Ok da, han er på Sotra. Og så skal vi prøve å overleve i den hytten i 24 timer. Og jeg er veldig spent. Men akkurat nå så koker jeg, for jeg sitter med skinnjakke på i bilen min. Og det er alt for varmt. Jeg vet ikke om det går an å se det, men jeg har pakket litt ting baki her. Så det er det som mangler nå, er egentlig det at jeg må kjøre til Theodor, så vi kan starte denne challengen. Ok, nå skal jeg kjøre. Det tar sånn 40 minutter til Theodor. Så dette blir en tur. Nå er jeg med Theodor. Han kjører bilen min, som vanlig. Hver gang jeg skal være med Theodor, så kjører jeg bilen min til han. Så setter jeg meg i passasjersetet, sånn at han må kjøre. Og nå er vi på Sotrabroen! Farlige greier og saker og ting. Så nå skal vi sove i den hytten. Men hallo, det er ikke do. Jeg skal vise alt når vi kommer frem. Men først skal vi på butikken. Vi er på en eller annen butikk. Jeg vet ikke hva vi gjør her. Men Theodor har fulgt vognen med dette. Og jeg skal kjøpe meg denne her til bilen. Og holde på å kjøre på folk med vognen. Dette var ikke bra. Jeg vet ikke om noe av det ga mening. Vi var på butikken. Jeg kjøpte denne. Nå er jeg råner. Men det lukter godt da. Det vil lese og tels. Ha det. Ta-da! Han lukter blomster. Jeg har den her, fordi det går ikke an å se noe hvis han henger i speilet i midten. Nå har vi vært på matbutikken. Vi har fått med oss Hanna. Og nå må vi bære alt opp fra bilen og opp til hytten. Her er den lille hytten. Den er ganske liten. Nå har vi gått opp i skogen i sånn 4 minutter. Med masse ting. Og her er masse ting som vi har bært. Og jeg skal vise hvordan hytten ser ut inni. Det er ikke så mye, for det er ikke vann. Det er ikke strøm. Det er ikke bad, varme. Det er ingenting. Vi har ikke fått med oss alle tingene som vi hadde i bilen, for det var for mye å bære på. Men vi har fått med oss litt. Det er også utsikt til sjøen. Okay. Nå skal jeg vise den veldig lille hytten. En liten hyttetour. Charmerende liten hyttetour. Nå skal vi gå inn. Det er en rosa eller lilla dør. Her er inngangsdøren, og så går du inn. Innenfor døren har vi et bord. Det falt ned når jeg var her sist. Hva skjedde? Hoppa vært der en gang. Her er det en knagg. Resten av rommet er egentlig bare et stort vindu med bord. Og denne sofaen her kan bli en sovesofa. Og der skal meg og Theodor sove i natt. Og det blir veldig spennende. Og dette er egentlig bare hele hytten. Det kuleste er jo vinduene da, men... Og her er maten vi kjøpte i dag. Takk for at du så på hyttetouren min. Så vi får se om jeg og Theodor greier å overleve her i natt. Hanna er med oss nå for kvelden, så vi har selskap i kveld. Har rundis og valpen gått. Men jeg har fått burger. Theodor grillte burger til meg på grillen. Denne grillen her. Nå har vi spist og sånne ting. Og vi prøver å fikse litt her inne. Få teppe og gardiner. Men nå har vi fortsatt besøket Hanna. Rundis og valpen har gått. Det var en veldig søt valp. Nå er klokken 22.28. Og alt av venner har gått. Så det er bare meg og Theodor igjen. Og det eneste vi har av lys er sånn lampe som går på batteri. Og nå har vi lagt ut sofaen sånn at det blir en seng. Og jeg hengte opp lys der. Det så å si mørkt ut det. Det er bra vi har disse lysene som går på batteri. Hvis jeg ikke vet ikke hva vi skulle gjort. For da hadde det vært ganske mørkt her. God morgen! I går kveld la vi oss ned i sengen, og så sovnet vi. Jeg er med Theodor. Det eneste problemet vi har møtt på, jeg måtte tisse i skogen, for det er ikke do her. Og telefonen vår holder på å gå tom for strøm. Og så på grunn av det store vinduet, så ble det lyst med en gang solen gikk opp. Etterpå må vi lage noe mat og drikke energidrikk. Det er viktig. Nå gikk Theodor og fant telefonlader i bilen, og jeg sitter her. Altså, det gikk ganske fint å sove her. Det eneste er jo at det ikke er do. Jeg skal vise utsikten min nå. Ja, samme det. Jeg vet ikke helt hva jeg skal spise til frokost. Theodor sier at jeg skal spise hamburger til frokost. Men jeg vet ikke helt hva jeg synes om det. Det eneste vi har av mat er hamburger og godteri. Det var det vi kjøpte i går. Synes jeg at vi tenkte langt? Nei. Går det fint? Helt sikkert.
Nå sitter vi og ser film på iPaden, for det er lastet ned film på Netflix før jeg dro i går. Og nå skal jeg drikke den Red Bull her. Dette er vannmelon Red Bull i stor. Jeg la ut på Instagram-storyen min for veldig lenge siden, og sa at jeg ville ha vannmelon Red Bull i en stor størrelse. Og så likte Red Bull-storyen min, og så nå har de fått den i stor. Jeg sier ikke at det er jeg som har gjort det, men de så hva jeg sendte, og de likte det. Og nå har de fått den i stor. Så jeg sier ikke at det er jeg som har gjort det. Men du sier at det er du som har gjort det. Men jeg sier at det er jeg som har gjort det. Neida, men det kan jo hende at jeg kan påvirke de litt da. Ok, men nå skal jeg drikke den. Det var det, nå skal vi se film. Vi er ferdige å se film. Vi så Jurassic Park, fordi jeg liker dinosaurer. Nå skal Theodor lage mat. Det er en gassgrill eller gassovn eller et eller annet, så den trenger ikke strøm eller noen ting. Det er gass inni. Theodor skal ha hamburger til frokost. Jeg er redd for at det skal begynne å brenne. Jeg skal bare ha hamburgerbrød med ost på. I tillegg er ikke denne platen her stødig, for den har duppet ned før. Jeg synes det var litt skummelt. Men det er ikke jeg som skal lage maten. For det hadde ikke jeg tur. Jeg er overrasket av hvor fint det har gått å sove her i natt. Det er litt kaldt nå, og det er overskyet. Så det ser ikke ut som at solen kommer til å varme noe særlig. Jeg må ha hatten min på meg. Det er viktig. Det er drømmen min. Jeg vil flytte til Hawaii og leve med denne hatten på hodet hver eneste dag. Og egentlig ikke gjøre så mye mer enn det. Theodor kom og ga meg frokosten min. Hamburgerbrød med ost. Og hamburgerbrød hadde han på panen litt, sånn at det skulle bli litt mer crispy. Det var veldig godt. 10 ut av 10 frokost. Nå skal vi ned i bilen og kjøre til et sted hvor jeg kan gå på do. For jeg vil ikke tisse i skogen. Så imens vi allerede skal ned i bilen, så jeg pakker dynen min. Sånn at vi har mindre å bære når vi skal ned med alt sammen. Sånn at vi bare tar det litt etter hvert. Jeg har på meg de samme klærne som jeg hadde på meg i går. Jeg har egentlig med meg ekstra klær. Men nå skal vi ned i bilen. Jeg vet ikke hvorfor jeg har håret mitt sånn som dette. Når man skal ned igjen til bilen, så må man gå en sti. Det er ikke så gøy å gå den stien. Men det går helt fint. Men det er det er ikke gøy når man har mye å bære på. Det går fint. Her står bilen min. Det luktet blomster i bilen min. Jeg synes det luktet godt. Theodor synes egentlig ikke det. Nå er vi tilbake igjen til hytten, og jeg tenkte jeg skulle spise litt popcorn, fordi hvorfor ikke? Men jeg elsker popcorn. Nå er vi på vei ned en sti for å gå ned til et naust. Et forsvunnet naust. Ødelagt naust. Theodor bærer en benk. Ikke spør meg om hvorfor. Her er naustet, så kan jeg ta og gå inn i det. Det er litt ødelagt. Og der var en kano. 10 likes har jeg kommet til å padle i den kanoen der. Det var litt skummelt her inne. Kanskje hjemsøkt. Theodor mener at jeg må balansere bort på den planken der. Jeg tør ikke. Tenk hvis hele greien bare dette ned da. Må jeg gjøre det? Jeg tør ikke! Tenk hvis han faller. Da dør jeg. Jeg har høydeskrekk. Du bare overlevde. Ja! Jeg greide det. Nå er vi over båten som var der nede. Og kanoen. Nå er jeg redd. Vi kan dette gjennom plankene som er her. Bare satser på at vi ikke gjør det. Ok, vi kan gå nå. Det var ganske fint å se ut, men plankene knirker. Altså, alle de her knirker, og du ser de holder på å råtne. Så jeg tror jeg skal prøve å komme meg ut herifra igjen. For det her var egentlig bare skummelt. Jeg er veldig pinglete. Og jeg har ekstrem høydeskrekk. Sånn ser det ut foran oss nå. Og nå skal vi gå vekk fra nøyte. Jeg er litt sulten igjen. Se, vi har litt mat. Theodor skal lage mat til meg igjen. Siden jeg er sulten. Og jeg bare sitter her med hatt på hodet. Hvis vi drar her fra klokken 7 på kvelden, har vi vært her i 24 timer. Og nå er klokken 5. Så vi har bare 2 timer igjen hvis vi skal være her i 24 timer. For å snu maten bruker han en kniv. Men det funker da. Vi har brukt høytaleren til Theodors powerbank. Og den er snart tom for strøm. Så vi sier at vi ikke kan lade mer. Og det er litt kjedelig. Men vi har jo bare 2 timer igjen. Så det er ikke krise. Det her er også litt sånn lever på hamburger i 24 timer. Nå har jeg fått burgeren min. Så skal jeg ta ketchup på. Det må være en del ketchup. Så nå sitter vi ute og spiser hamburger. Jeg er inne og tar på solkrem. Bare fordi solkrem alltid er viktig å ha på i ansiktet. Nå tenkte vi å begynne å pakke litt sammen. Nå er vi egentlig klart å dra herfra. Jeg skal bære med meg baggen min ned igjen. Så har jeg ikke så mye å bære på. Så nå er vi ferdig, og så er vi i hytten. Og klokken er 17.58. Så hadde vi vært her en time lenger, hadde det gått 24 timer. Nå hadde det gått 23. Men det er ikke så mye å gjøre på den siste timen. Vi er bare litt teit. Så jeg vil si at vi har greid challengen. For hva
skal vi gjort den siste timen? Jeg vet ikke. Jeg synes vi har greid det, for vi har overlevd her i natt. Uten kloakkebad, vann, strøm. Og vi hadde greid oss en time til med telefonene våre og pratt strøm fortsatt. Theodor har litt mer å bære på enn det jeg har. Jeg har mye oppi baggen. Men jeg har fortsatt ikke like mye som han da. Nå er vi nede ved bilen min. Veldig typisk at jeg ikke greide å avslutte videoen, så jeg må gjøre det nå. Men jeg greide å være der i 24 timer. Jeg var der i 23. Hvis du vil, så går du og følger meg på Instagram og adder meg på Snapchat. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra! Rainy day.